Heisan, hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Heisan, hjertelig velkommen tilbake til en ny video. Mitt navn, det Hans Petter. Har av en eller annen grunn bare begynt å kalle meg for Rocken, men har egentlig alltid blitt kalt for HP. Så hva jeg driver med, det vet jeg ikke. Men nå er det alt for lenge siden jeg har laget en video. Så jeg lurer litt på da, vet du, om jeg skal ta og få sparka litt liv i den kanalen her igjen. Og da tenker jeg som så at da trenger jeg din hjelp. Jeg trenger rett og slett å finne ut hvorfor nettopp du er på min kanal. Hva du ønsker å se mer av. Hva som faktisk har gjort for at du kanskje abonnerer. Og hvorfor du kanskje til stadighet dukker innom. Jeg sier jo at den avstemningen her skal bestemme hvilke videoer jeg skal lage fremover. Men det vil jo gi meg en pekepinn på hva som er de mest populære videoene jeg kan lage da. Og jeg mener selv jeg har et ganske bredt spekter av emner som jeg kan omfavne. Om det er trening, kosthold, matlaging, spisemat, altså rene spisevideoer, videoblogger eller vlogs, ut på tur, aldri sur, do it yourself. Og det er mye jeg ikke kan, for å si det sånn, så der også kan det bli mye rart. Jeg tenker som så at du kan hoppe inn på den linken som kommer opp i hjørnet her, og har jeg ikke fått det til å fungere, så ligger det en link i beskrivelsen under her, så håper jeg at du kan gå inn der. Det tar bare noen stusselige sekunder. Klikk på linken, legg igjen din stemme, så er du ferdig, og da er jeg fornøyd. Og har du noen andre tilbakemeldinger enn de alternativene som er der, selv om jeg har gitt dere muligheten til å klikke på other. Men det jeg skulle si, bruk eventuelt kommentarfelt under hvis det er et eller annet du ønsker å si fra om, uansett hva det er egentlig. Men du trenger ikke å si at jeg er for gammel til YouTube, for det gidder jeg ikke å høre på likevel. Men nok om det, og så får vi rett og slett bare se om jeg klarer å få liv i denne kanalen igjen. For nå har vi jo havnet i lockdown her i Viken, og jeg sitter på hjemmekontor, men selvfølgelig, jeg må jobbe da. Så jeg kan jo ikke fly rundt og lage videoer på dagtid, det er jo ikke det jeg sier. Det betyr i hvert fall at man ikke skal ut på så fryktelig mange aktiviteter i hvert fall, så muligheten er der. Så vi får bare se hva som skjer, men da trenger jeg altså din hjelp. Med det så tror jeg egentlig jeg bare runder av for denne gangen. Hjelp meg, og så ser vi om det blir noe liv fremover. Ha det bra.